gutten Kjell og han Arne nå I kveld. Vi skal spleise til en reise på en gøyal karusell. Mamma, hvem skal vi kjøre med først? Kanskje Arne, for han jo størst. Ja, han denger opp Kjell hvis han drar I fløtta mi, eller kaller meg poppjenta si. Men når Arne og jeg tar en tur, blir han Kjell så forskrekkelig sur. Så jeg tror det best at vi kjører alle tre I en vogn som stor nok til det. Mamma, jeg forelsket I Kjell, klart jeg kjører med han likevel. Når vi suser av sted skal han få en real klem, og så skal han få følge meg hjem. Stakkar Arne må stå der og se, men jeg kan ikke bry meg om det. Jeg har sannelig nok med å tenke på meg selv når jeg svever omkring med han Kjell.